Hei folkens, Supercliff her, og hjertelig velkommen til en ny video på en kanal. I dag så spiller jeg Minecraft med folk på i Nordic Open. Det er en sånn ny serie som blir å gå. Oi, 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 oi. Men jeg synes egentlig det er litt kjipt at vi ikke kan samarbeide. Oi, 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 oi. Hvor vi har lov til å teame. Ok, så her er det som blir å skje. Det er en serie som blir å gå på kanalen litt sånn utover. Så da håper jeg at det her blir gå bra. Og hvor ble alle av, Hanne? Hvor ble det av? Ok. Skal vi se. Oi, oi, oi. Hvor er de, Hanne? Hvor er de? Ok, det er her. Det er ikke greit. Skal vi se. Så er det en børn. Oi, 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 oi. Ok, greit. Jeg er ikke så veldig god på dette med Minecraft, for å si det sant. Men her prøver jeg bare. Skal vi se. Skal vi se. La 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 la. Oi. Oi, sånn, oi, sånn. Skal vi se. Au! Oi, oi, oi! Oi, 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 oi. Så er det superklipp på oss. 360 nå skal opp bak. For dere også. Oi, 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 oi. Ok. Ok, kom igjen. Wow! Åh, wow. Det her er for farlig. Det her er for farlig. Ok, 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 la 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 la. Nei! Hvor de andre er med? Let's go. Kos deg med blomsterna. Ok. Kom igjen. Spring. Skal vi se. Se. Ja, men det er ikke vits. Hva er ikke vits da? Spawn. Ja, men det sier meg ingenting. Jeg har gått meg vill. Jeg har gått meg vill. Ok, greit. Det her er ikke greit. Ok, her er saua. Så da går jeg og... Kom igjen. Dø, dø. Jeg må... Kom igjen. Der ja. Kjøtt. Perfekt. Kom igjen. Perfekt. Kom igjen. Kom igjen. Der ja. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, dø. Kom igjen! Der ja. Jeg må bare gi meg litt mat. Kom igjen. Der. Ok. Kom igjen. Nå er det løst ute. Og det er sånn vi gjør dette. Oi, oi, oi. Zombie. Ikke greit. Skal vi se. Skal vi se. Er alle dere i spawn? Kom igjen. Wow, her var det høyt. Nei. Her er en ravin. Jeg er helt... Alene. Kom igjen, åpne der. Og åpne der, og åpne der, og åpne der. Og åpne
der. Oi, oi, oi. Skal vi se. Og så kommer jeg gjennom her. Kom igjen da. Nei, jeg skal ikke under vannet. Ikke under vannet. Superklipp. Hva du har kommet? Der. Og der. Skal vi se. Incentivy to join the game. Skal vi se. Jeg fant redstone. Og der er kjøtt. Der er kjøtt. Gris, gris. Jeg begynner å bli sulten. Ok, greit. Og spiser den igjen. Velkommen, velkommen skal du være. Kom igjen. Død. Der, ja. Skal vi se. Hvis jeg blir dårlig ut av dette, da blir jeg veldig lei meg. Ok, der. Det var vel råttent egg hvis jeg ikke tar helt feil. What skjedde der? Da tar jeg seriøst ned herifra. Ok. Da gjør vi noe som kalles for dette. Nei, dritt i den. What? Skal vi se. Hva som skjedde her? Der, ja. Skal vi se. Kanskje sånn etter hvert så blir det å lage hus og sånne her. Men vi skulle jo ha vært i en samtale sånn at vi kunne ha chatta. Eller sånn, vi kunne jo snakka med hverandre. Det hadde vært så mye lettere å kommunisere enn å skrive. Det hadde det. Skal vi se. True. Skal vi se her. Det her kan jo være kanskje genialt da. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen. Skal vi se. Der. Kom igjen. Kom igjen der. Der ja. GG. Kom igjen. Der ja. Ok. Da har jeg fått litt wood også. Så. Er det noe? Ok. Kom igjen. Hopp. Ok. Da begynner jeg kanskje å bare grave litt her. Perfekt. Må logge. Skal vi se. Der. Skal vi se. Der. Ok. Perfekt. Jeg må finne meg litt wood. Tar fra det. Her er det masse trær. Og så. Jeg skulle gjerne ha. Wow! Ok, flytta du! Au! Dø. Du skal dø. Ok. Du skal dø. Brenn opp! Nei! Oi, ikke trykk det sånn her. Det er jo morra, de skal jo dø! Ok, kom igjen. Au! Nei. Ok, kom igjen. Det er ikke trygt å stå her, kom igjen. Wow, lalalala. Oi. Ok. Skal vi se. Wow! Nei! Ok, da bare sånn er det der. Skal vi se. Ok. Det er en sau.
Jeg må kanskje ha i meg litt mat. Det er vel det første for å overleve her inne på Minecraft, altså Minecraft. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Åh, kom igjen. Kom igjen. Åh. Kom igjen. Dø. Der, ja. Ok. Så tar vi han her også, bare. Gris, dø da. Dø, gris. Dø. Der, ja. Der, ja. Så skal vi se. Der, ja. Hjelpes. Nei, det der går ikke. Jeg kan ikke craft noe enda. Ikke med det der. Jeg må ha noe som heter... Jeg må bare få i noe som er der. Dette her tar du år og dag. Dette her tar du år og dag. År og dag, år og dag. Kom igjen. Kom igjen. Skal vi se. Nei. Der, ja. Der har vi noe. Skjønner du? Og der. Og der. Ok. Kom igjen. Kom igjen. Skal vi se. Der. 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 Og der. Og der. Og der. Sånn her. Og så går jeg tilbake til... Og det her, det her er farlig. Det her er farlig. Må bare klare å få... Ah! Ok, ok. Kom igjen. Du begynner å skyte mens jeg skal lage. Dette her er langt ifra greit. Hvor det vært av? Hvor det vært av det jeg hadde? Nei. Nei. Nei, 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 nei. Å nei. Å nei. Å, du skyter over meg. Oh shit. Oh shit. Ah! Ok. Au, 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 au. La, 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 la. Ok. Jeg er altså så... Ferdig. Jeg vil si, jeg så denne. Jeg så det. Jeg så det. Ok. Ok. Skal vi se. Dø. Bort med deg. Bort med deg. To zombie etter meg. Slett. For her. Er det litt ut av det jeg skulle begynne på, men jeg fikk aldri laget det ferdig! Ok, ok. Jeg har et lite problem her. Jeg blir jaget. Som dere kanskje ser, oi, sant! Og... Jeg så det. Oi, halvt liv igjen. Halvt liv igjen. Ok. Spis. Ja, folkens, uansett. Det kommer til å bli mer ut av dette her. Episode 2, det kommer sikkert til å bli mye, mye bedre. Men dette her er bare... Dette her er første episode på den nye serien som blir å gå. Dette er i samarbeid med Nordic Open, folket fra Nordic Open. Så, ja, jeg ser frem til neste episode av dette. Så snakkes vi. Ha det bra.